Det litt utfordringer og sånne webinarer framfor det å være fysisk samlet, men vi har jo klart å samle veldig mange i dag. Da. Det vel 150 som har meldt seg på. Så da det en stor glede for meg å ønske hjertelig velkommen til dette her webinaret med tema menneskerettigheter, deltagelse og medborgerskap. Mitt navn Kåril Husom Løken. Jeg leder for Sagatun Brukerstyrt Senter, og i denne sammenhengen her leder for et samarbeidsprosjekt som skal arrangere en nasjonal konferanse for recovery i februar 2022, og som også da samarbeidspartnere med Tidsskritt for psykisk helsearbeid om det webinaret i dag. Konferansen i februar, jeg sier litt om den først, den heter Ingenting om oss uten oss. Menneskerettigheter, medborgerskap og demokratisk deltagelse innen psykisk helse og rus. Jeg håper at dere alle som med her i dag har hørt om konferansen og interessert i den, og fått med seg at det nå utlyst en invitasjon til bidrag, eller call for abstract, som har innleveringsfrist 1.11.2021. Her ønsker vi oss virkelig mange ulike bidrag, slik at vi får en konferanse med stort mangfold. Vi som da står bak den konferansen Erfaringssentrum, de regionale brukerstyrte sentra og NAPA, i nært samarbeid med Universitetet i Sørøst-Norge ved Bengt Karlsson og en rekke instanser fra både bruker- og pårørendefeltet og fra fagfeltet, kompetansesenter og forskningsfeltet. Dagen i dag viet tema menneskerettigheter og psykisk helse. Her vi samarbeidspartner med Tidsskrift for psykisk helsearbeid, ved redaktør Rita Sørli, som jeg sa, og det Erfaringssentrum som teknisk arrangør. Tidsskrift for psykisk helsearbeid gir ut et eget temanummer også med menneskerettigheter og psykisk helse, og det settes også på dagsorden på et kveldsseminar i dag i Verdensteatret i Tromsø i kveld klokka 6. Men det og seminaret også streames, så vi kan få det med oss samme hvor vi befinner oss hen. Det jo det som fordelen med denne her nye digitale verdenen da, som vi har lært oss å bruke. Så jeg håper at mange også har tenkt å høre på det, og det vel litt for sent heller. Vi veldig glad for det her samarbeidet med Tidsskrift for psykisk helsearbeid. Det gjør at vi nå får ekstra stort fokus på psykisk helse og menneskerettigheter. Det håper vi skal skape økt interesse, forståelse og kunnskap om tema, og også bidra til å fornye psykisk helse- og rusfeltet i en mer human, recovery-basert og samfunnsorientert retning. Hensikten med konferansen det å bidra til styrke medvirkning, tydelig vektlegging av menneskerettigheter, medborgerskap og demokratisk deltakelse, og økt forståelse for sosial og personlig recovery. Og det skal være basert på et bredt og likeverdig samarbeid mellom bruker- og pårørendemiljøer, fag, forskning og kompetansemiljøer. Vi må bygge bru mellom fag og erfaring. Og vi håper jo da at denne konferansen, konferansen i februar, som vi håper skal være den første i en lang rekke, at vi skal rett og slett starte en bevegelse for et fornyet psykisk helsearbeid, der tjeneste- og velferdstilbud i større grad samskapt i nært samarbeid med innbyggere, og som legger til rette for gode lokalmiljø som fremmer aktivitet, arbeid, fellesskap, trygghet og opplevelse av tilhørighet. Alle har ressurser, og alle trenger å oppleve at, at man ikke bare mottaker av velferd, men at man også selv en bidragsyter. Da må vi sette av menneskerettigheter, medborgerskap og demokratisk deltakelse i fokus, og vi må jobbe mot barrierer som hindrer aktivitet og deltakelse. Det nettopp det her vi vil få høre mer om i dag. Jeg gleder meg selv til å få økt forståelse og kunnskap om dette viktige tema, som jeg også kan si at jeg synes kan være litt diffust når vi begynner å snakke om menneskerettigheter i Norge. Vi har jo lett for å relatere det til mer diktatoriske samfunn. Bengt Karlsson, som får ordet etter meg, og Marit Borg innleder kveldsseminaret i dag med
Det ingen helse uten psykisk helse, og det ingen psykisk helse uten menneskerettigheter. Og bare den setningen synes jeg gjør det litt hele mer forståelig. Det her handler om oss alle og som medmennesker. Sosial ulikhet en viktig del av denne her forståelsen, og at vi først og fremst medborgere i samfunnet, der alle skal ha like rettigheter og muligheter. Så etter meg nå, så det først Bengt Karlsson, som også leder for programkomiteen for seminaret, som skal snakke om betydning av menneskerettigheter, deltagelse og medborgerskap i psykisk helse- og rusfeltet. Så det Marius Storvik, førsteamanuensis ved Universitetet i Tromsø, som skal snakke om menneskerettigheter, nødrett og diskriminering. Så skal vi få en pause. Så det Guro Gabrielsen, som fagdirektør ved Likestillings- og diskrimineringsombudet, som skal snakke om Norges utfordringer med CRPD, med særlig fokus på tvang og diskriminering. Så kommer Målfrid Fram Jensen, som tidligere erfaringskonsulent og aktiv i mental helse og veldig aktiv på dette feltet. Hvem skal vi tro? Journalnotat kan sette pasientens rettssikkerhet i fare. Og da til slutt etter en pause så det Kenneth Aitanger, som daglig leder i Rio, som stiller spørsmålet om en ruspolitikk forankret i menneskerettighetene. Så jeg tror jeg bare kan love at vi har en veldig spennende dag foran oss. Før jeg gir ordet til deg, Bengt, så vil jeg rette en stor takk til helsedirektoratet som støtter konferansen økonomisk. Så jeg gleder meg og håper at dette, og tror at dette arbeidet skal sette et solid fotavtrykk på rus- og psykisk helsefeltet og i et tydelig samfunnsperspektiv fremover. Så da håper jeg dere får en fin dag og gir ordet videre til Bengt Karlsson. Ja, takk for det. Som sagt så har jeg da det ærefulle oppdraget å lede programkomiteen for den første konferansen som skal arrangeres da 16. til 17. februar i 2022. Så både dette arrangementet og senere arrangementet i kveld jo ment som en slags start på dette med hvordan vi kan arbeide med menneskerettigheter i psykisk helse- og rusfeltet, og særlig kanskje med vekt på hvordan dette kan konkretiseres og ses i lys av den norske virkeligheten. Og recovery jo et begrep som har sånn sett en sterk betydning i forhold til dette spørsmålet her. Det all grunn til å minne om at recovery og recovery-bevegelsen ble startet på begynnelsen av 60-tallet, altså rundt når den amerikanske borgerrettsbevegelsen med Martin Luther King i spissen startet sitt arbeid for å få likeverdige forhold for alle som bodde i det amerikanske samfunnet. Ut av dette vokste også recovery-bevegelsen, som tydeliggjorde at de også var en del av borgerrettsbevegelsen med krav om at alle skulle være likeverdige som borgere, uansett hvilke utfordringer de måtte ha i livene sine. Og det all grunn til å minne om at dette spørsmålet om menneskerettigheter i psykisk helsefeltet ble aktualisert allerede på begynnelsen av 60-tallet, og det nesten 60 år siden. Jeg vil referere til FNs rapportør Danius Puras, som har ledet et arbeid som har pågått fra 2014 og frem til 2020. Han har på vegne av FN som en uavhengig rapportør tatt for seg retten for alle til å oppleve høyest mulig psykisk og fysisk helse. Og i den siste rapporten fra juni 2022 skriver han: fokus på menneskerettigheter hovedsakelig fraværende i psykisk helse- og rusfeltet, både globalt og lokalt. Mennesker som erfarer psykisk helse- og rusvansker
befinner seg i en sirkel av sosial utstøting, diskriminering, tvangsbruk og urettferdighet. For å kunne bøte på dette må alle tjenester, behandlingsformer og støtteordninger ses i et vidt perspektiv, og de må bevege seg bort fra en biomedisinsk forståelse og praksiser av knyttet til psykisk helse og rusutfordringer. I rapporten slås det fast at det viktigste man kan gjøre noe med er sosiale forskjeller når det gjelder psykisk helse og rusutfordringer, både lokalt og globalt. Både globalt og lokalt har det også, må det legges til rette for disse endringene, og det må diskusjoner til på hvordan man skal forstå og respondere på andre vis når det gjelder psykisk helse og rusutfordringer. Dette arbeidet, skriver Puras, må være basert i et rettighetsbasert, eller må være basert i rettighetsbaserte, holistiske og erfaringsbaserte tilnærminger som tar utgangspunkt i personer som har opplevd skadende sosiopolitiske systemer, institusjoner og praksiser. Det er avslutningen i rapporten. Og jeg tenker at det arbeidet som nå er startet opp rundt knutepunkt for recovery og den nasjonale konferansen som har som hovedsiktemål å arrangeres for første gang i 2022, og også et ønske om å videreføres i de neste 9 årene, tydeliggjør dette med at hensikten med disse konferansene, det er å bevisstgjøre og tematisere, og ikke minst knyttet til konkrete praksiser som kan bidra til endringer når det gjelder antistigma og også sosioøkonomiske forskjeller. Det betyr at vi i mye, mye større grad må begynne å tenke konkret i forhold til hvordan vi skal utvikle demokratiske og inkluderende samfunn. Det gjelder både lokalt, og det gjelder også sentralt i Norge. Der hvor folk som har disse utfordringene blir møtt som likeverdige samfunnsborgere, og som kan aktivt delta og bli, og oppleve å bli inkludert i samfunnet. Jeg ser dette første webinaret og kveldens webinar og sammenkomst også i Verdensteateret i Tromsø som en begynnelse på dette, hvor vi må starte diskusjoner og vise til konkrete eksempler på hvordan menneskerettigheter faktisk kan finne sin plass i psykisk helse og rus, både når det gjelder tjenesteutvikling, men også når det gjelder samfunnet for øvrig. Så da vil jeg bare få lov å si tusen takk for at jeg fikk lov å si dette, og at jeg også leder programkomiteen. Jeg vil overlate ordet til Marius Storvik, som da er førsteamanuensis ved Universitetet i Tromsø, og som skal snakke om menneskerettigheter, nødrett og diskriminering. Vær så god til deg, Marius, og takk for at du deltar. Takk for det. Da skal jeg... Tusen takk for at jeg får lov til å delta. Nå håper jeg at dere ser skjermen min, og det ser ut som at alt sammen skal være i orden. Skal vi se. Skal bare passe på at jeg klarer å få byttet bildet. Ja, der fungerer alt sånn som det skal. Sommeren 2020 fikk den lille havfrue i København påmalt racist fish. Taggeren forklarte aldri hvorfor havfrua skulle være rasist. Men der koblingen mellom den lille havfrue og rasisme er vanskelig å se, så ligger koblingen til diskriminering i dagen. Det er dere som kjenner historien om den lille havfrue, så er det sånn at hun kunne aldri få sin prins fordi hun ikke hadde 2 vanlige bein. Og havfrua sin hale, som en fantastisk gave, det ble en funksjonsnedsettelse når dans var måten å kapre prinsen på. Dermed så ble havfrua sin annerledeshet hennes ulykke. Jeg skal forholde meg til hvordan vi skal forholde oss til mennesker som er annerledes. Eller hvordan skal vi forholde oss til diskriminering og diskrimineringsrett og nødrett og menneskerettigheter? Det er det jeg skal prøve å snakke om. Og det er fordi at utgangspunktet er at fordommer, det er våres naturlige måte å forholde oss til det som er fremmed på. Vi er redde for det som er annerledes.
Men problemet her, det oppstår virkelig når fordommer blir til normer som systematisk behandler noen grupper dårligere. Og da kaller vi det diskriminering, når mennesker forskjellsbehandles på grunn av medfødte egenskaper eller forhold nært knyttet til deres person. Og det for å forhindre sånn her diskriminering, at diskrimineringsretten har blitt utviklet. Og hvor har denne diskrimineringsretten kommet fra? Jo, den har kommet fra menneskerettighetene. Og hva menneskerettighetene? Jo, menneskerettighetene det vår tids himmel. Det det vi tror på. Det det som skal befri oss fra det onde. Og hva det onde? Jo, i begynnelsen så var det onde staten. Fordi at når menneskerettighetene først kom, så var det sånn at vi var i et eneveldig system. Staten sto på en måte og bestemte. Dere har sett Robin Hood-filmen om hvordan kongen på en måte trenger seg litt mer skattepenger, så sender han ut liksom styrkene sine for å hente penger hos landsbyen, for å hente korn hos de her folkene i landsbyen rundt omkring. Og det her beskrivelsen i den Robin Hood-filmen, det på en måte en god beskrivelse ut av hvordan eneveldet på en måte kunne eksistere. Og utifra eneveldet så kommer det på en måte tenkning som gjør at man tenker at men kan det være sånn at kongen bare skal eie oss? Er det ikke sånn at vi som mennesker skal på en måte ha en egen idé? Så kommer ideen om samfunnskontrakter som blir på en måte utviklet. Og en tanke om at hvordan det de samfunnene våre som har oppstått? Jo, det har oppstått ved at mennesker har kommet sammen og dannet samfunn. Og at de har oppgitt sin frihet for å få fordelene ut av å leve inne i et samfunn. Og så utvikler de her samfunnene seg til at de blir styrt fra toppen. At menneskene blir eid. I stedet for at menneskene kjernen i samfunnet. Og det på bakgrunn av det her at vi får revolusjonene på slutten av 1700-tallet. Den franske revolusjonen, hva den handler om? Jo, det handler om at solkongen står og får ikke med seg at folk sulta i hjel. Og han så fjern og frakoblet fra dem at han sier, men hvis folket, eller at Marie Antoinette, at hun sier, men hvis folket ikke har brød, kan de ikke bare få kake? Og det klart at I en sånn her verden, det da på en måte ideen om at mennesker har en verdi. Og menneskerettighetene, det blir da knyttet til demokratiet. Det blir på en måte kjernen i demokratiet. Og når vi ga lovene gjennom parlamentene, så skulle de her lovene, de skulle sikre menneskene. Så hvis vi går tilbake til 1814 og vi får grunnloven, så får vi på en måte de første menneskerettighetene inn i grunnloven. Problemet var at menneskerettighetene, de var ikke gode nok. De beskyttet ikke menneskene godt nok. Og det så vi under 2. verdenskrig. Hva det som skjer under 2. verdenskrig? Jo, det som skjer under 2. verdenskrig, det er at det blir gjennomført et holocaust. At man ser at i tillegg til på en måte alminnelige kriger, så er det sånn at det hele, den jødiske befolkningen blir at man dreper 7 millioner jøder under holocaust. Og de 7 millioner jødene blir drept innenfor den tyske rettsstaten, innenfor det systemet av menneskerettigheter innenfor landet Tyskland. Og når oppgjøret etter 2. verdenskrig kommer, så ser man det at menneskerettigheter kan ikke bare være beskyttet av staten. Menneskerettigheter må være noe mer enn staten. Plutselig så ser man det at staten er den som kan organisere for det onde. Først så man det at kongen var den som på en måte var nødt til å beskytte seg mot. Og plutselig så ser man det at statene også kan gå feil. Og ut av 2. verdenskrig, hva er det som kommer der? Jo, der får vi FNs verdenserklæring om menneskerettigheter. Vi får den europeiske menneskerettighetskonvensjonen. Og gjennom 1900-tallet fra 1945 eller 1946, så kommer det på en måte stadig nye konvensjoner frem til vi får den FNs konvensjon om rettigheter til personer med nedsatt funksjonsnedsettelse, CRPD. Og den skal ikke jeg si så veldig mye om, fordi at Guri Hesflot Gabrielsen skal si litt om den etterpå. Så jeg skal ikke blande meg inn i det her. Men poenget er at sånn som menneskerettighetene er blitt til overordnede regler som skal binde staten. Så at vi alle mennesker vi bor i staten, og stat og menneskerettighetene skal sette begrensninger for staten. Og det gjør at kjernen i menneskerettigheter så absurd og så menneskeløst og kynisk gjøres ut. Noe av det første som kom, det var vernet av eiendom. Og hvorfor kommer vern av eiendom inn som aller så tidlig menneskerettighetene? Jo, det er jo fordi at de menneskene som har eiendom,
også har ressurser til å kjempe om sine rettigheter. Så det liksom en sånn historisk bakgrunn for det. Men så det som etter hvert skjer ved det at menneskerettighetene blir for alle mennesker. Det blir på en måte bredd seg ut, og det treffer bredere og bredere. Og dermed så får det betydning for alle. Sånn, man snakker om første generasjon menneskerettigheter, andre generasjon menneskerettigheter, tredje generasjon av menneskerettigheter. Og hvis vi nå tar på en måte spoler inn på det her med recovery, og hvis vi går inn på det her med det psykisk helse, hva det som på en måte det sentrale her? Jo, det han Bengt prater om, det det jeg vil kalle diskriminering. Og jeg vil på en måte gå inn i forhold til den der diskrimineringsretten, og forklare litt hva det for noe. Og det sånn at i Norge så fikk vi en diskrimineringslov. Og den her diskrimineringsloven, den jeg synes at det en fantastisk lov. Den forklarer ting på en pedagogisk, kjempegod måte. Og jeg tar det opp på PowerPointen min. Hvis dere ser det, så står det med diskriminering menes direkte eller indirekte forskjellsbehandling etter paragrafene 7 og 8, som ikke lovlig etter paragrafene 9, 10 eller 11. Og jeg må si at den her definisjonen, den varmer mitt juridiske hjerte. Ikke fordi at den så forståelig, men fordi at den presis. Så det jeg skal prøve å gjøre nå i det videre, det at jeg skal prøve å forklare hva betyr egentlig det her. Og etter at jeg har forklart hva det her betyr, så kommer det relevante spørsmålet. Hvordan kan vi bruke det her? For poenget her er jo det at hva grunnen til at jeg holder på med juss? Jo, jeg holder jo på med juss fordi at jeg vil ha et godt samfunn. Jeg holder på med juss fordi at jeg vil ha en bedre verden. Og jeg ser jussen som et verktøy for å skape en bedre verden, for å utvikle den. Og der mener det at diskrimineringsretten er det verktøyet som vi gitt. Og innenfor dette området så det sånn at vi må lære oss diskrimineringsretten. Vi må skjønne hvordan denne virker, og vi må bruke den som verktøy i alle de ulike livsområdene. Alle er enige at diskriminering er ulovlig. Men hvorfor diskrimineres da? Jo, jeg tror at det på grunn av fordommene. Fordommene gjør at fordommene våre, det jo det som inne i oss selv, og det jo noe vi lett blir usynlig for. Sånn at det som er viktig med den her definisjonen her, det det at den har en toledet vurdering. Først så sier den det at med diskriminering menes forskjellsbehandling. Sant? Dersom det forskjellsbehandling som ikke kan rettferdiggjøres, da det diskriminering. Så at forskjellsbehandling som ikke kan rettferdiggjøres lik diskriminering. Og da må vi se på hva forskjellsbehandling. Jo, da det to typer forskjellsbehandling. Det ene det direkte forskjellsbehandling, og det andre det indirekte forskjellsbehandling. Og direkte forskjellsbehandling, det innebærer at en person behandles dårligere enn andre blir, eller har blitt, eller ville blitt behandlet i en tilsvarende situasjon på grunn av forhold som nevnt i 6 første ledd. Altså, her vi punkt nummer 1, det et krav om at det en dårligere behandling, og så det punkt nummer 2, og det krav at det skal være på grunn av de vernet forholdene. Og hvis dere ser, så har jeg listet opp de vernet forholdene etter første ledd, der det på en måte kjønn og graviditet og permisjon, men det relevante her, det dette punktet om funksjonsnedsettelse. Så at dersom noen blir dårligere behandlet enn andre vil ha blitt i en tilsvarende situasjon på grunn av sin funksjonsnedsettelse, så vil det kunne være diskriminering. La oss gå videre på indirekte forskjellsbehandling før vi på en måte går videre, sånn at vi bare henger med her. Altså med indirekte forskjellsbehandling, det menes da enhver nøytral en nøytral bestemmelse, betingelse, handling eller unnlatelse som vil stille en person dårligere enn andre. Et eksempel på det her de ulike byråkratiske pliktene. Ikke sant? For et menneske med eksempelvis depresjoner eller angst eller ADHD, så det sånn at da kan den psykiske lidelsen den kan utgjøre et hinder som gjør at man ikke klarer å sende inn den dokumentasjonen som nødvendig for å oppnå et krav. Vi kan se for oss at personer med depresjon ikke klar og er blakk, på en måte ikke har en jobb og ønsker å søke om sosiale tjenester hos NAV. Og så stiller NAV krav til at han må hoste og at han må dokumentere med lønnsslipper, han må dokumentere med kontoutskrifter, han må dokumentere med altså, veldig mange ulike krav. Og disse kravene for disse psykiske lidelser, så kan det gjøre at man ikke klarer å sende inn denne dokumentasjonen. Og dermed så blir dette dokumentasjonskravet, det den tilsynelatende nøytral bestemmelse,
men det vil kun stille personer med visse psykiske lidelser dårligere enn andre på grunn av sin funksjonsnedsettelse, og da vil det være en indirekte forskjellsbehandling. Mens en direkte forskjellsbehandling, det når forsvaret sier at personer med ADHD ikke kan bli tatt opp I forsvaret. Nu vil jo sikkert Guri, altså nu det på en måte gjort et jobb der, og hvor forsvaret nu sier at nei, vi har tatt bort den her regelen med en sånn automatisk diskriminering. Men det likevel vanskelig å finne eksempler på mennesker med ADHD som har blitt tatt opp I forsvaret som har, når det blir opplyst om. Og dermed så det sånn at den diagnosen I seg selv tilstrekkelig for en forskjellsbehandling uavhengig av de vurderingene. Men så det sånn at loven åpner opp for at man kan bare gå tilbake og vise hvor det igjen. Vi er på de to ting. Det ene det skal være forskjellsbehandling, det andre det at forskjellsbehandling ikke kan rettferdiggjøres. Og nå har jeg forklart hva en direkte forskjellsbehandling og så har jeg forklart hva en indirekte forskjellsbehandling Og så det spørsmålet på hvordan den her kan rettferdiggjøres. Jo, en sånn her forskjellsbehandling det kan rettferdiggjøres dersom det en positiv særbehandling. Og positiv særbehandling, det det bildet dere ser. Dere har de tre personene der, og alle sammen har I bildet på den ene siden, så har alle sammen fått utlevert en kloss for å hjelpe dem sånn at de kan se denne fotballkampen. Men så ser dere det at for han I rullestol, så hjelper jo ikke det her. Mens I det bildet til høyre, der det bygd opp I rullestolrampe, så ser man det at han I rullestolen, han har da fått en positiv særbehandling. Han hadde fått en fordel som de andre menneskene ikke har fått. Hvorfor har han fått den fordelen? Jo, det fordi at han sitter I rullestol og ikke klarer å komme seg opp. Dermed så det da en positiv særbehandling. Da vil man på en måte kunne si at her det skjedd en forskjellsbehandling mellom de her tre personene. Men den her forskjellsbehandlingen kan likevel rettferdiggjøres. Det ikke diskriminering. Fordi at en positiv særbehandling som gjøres for å oppnå, altså for å overkomme ulempene av funksjonsnedsettelsen. Så det sånn at den menneskerettslige modellen, den gjør at man må på en måte... Bare lurte på hvordan siden jeg var på nå der, på den rette siden. Den andre måten en lovlig forskjellsbehandling kan gjøres på, det gjennom at den kan rettferdiggjøres. Og denne rettferdiggjøringen av en forskjellsbehandling, det skjer gjennom en menneskerettslig modell. Ikke sant? Og for at en forskjellsbehandling skal være lovlig, så må den ha et saklig formål, den må være nødvendig for å oppnå formålet, og det må ikke være et uforholdsmessig inngrep overfor den eller de som forskjellsbehandles. Hvis vi da tar eksempel utifra somatikk, så kan man på en måte tenke seg det at en butikk som har en dørstokk eller en plass som ikke har en heis, så vil man på en måte kunne si at ja, dette tilsynelatende nøytral, sånn at en indirekte forskjellsbehandling, og da vil man på en måte spørre, men kan det rettferdiggjøres at man ikke har den her heis? Ja, og da det på en måte inn på den her vurderingen, så må man se på dette på en måte uforholdsmessig inngrep. Og da må man rett og slett begrunne og si, ok, hva kostnadene ved å etablere den her heisen? Og så vil man kun, noen tilfeller kunne si at nei, men her kostnadene så store at den private ikke kan pålegges et sånt tiltak. Sånn at det ikke all diskriminering som dermed automatisk det ikke all forskjellsbehandling som automatisk diskriminering. Poenget det at dersom det en forskjellsbehandling, så må det begrunnes. Så det sånn at jeg vil nå på en måte gå over til det her med diskriminering I psykisk helsevern. Og retten til helsehjelp, den gjelder også for pasienter som ikke samtykker til helsehjelp. Altså psykisk helsevernloven, pasient- og brukerrettighetsloven, den gir alle sammen rett til helsehjelp. Og retten til helsehjelp, den gjelder for alle. Men retten til helsehjelp, den forutsetter jo et samtykke. Men det sånn at hvis man ikke kan samtykke til noe, mister man da retten til helsehjelp? Nei, de har fortsatt, alle mennesker har fortsatt rett til helsehjelp, også selv om at man ligger I koma og ikke kan samtykke til helsehjelpen. Men så det sånn at det manglende samtykke, det skyldes grovt sett enten at pasienten ikke ønsker helsehjelpen, eller at pasienten ikke oppfyller lovens krav for samtykke. Men der pasienten ikke oppfyller lovens krav for gyldig samtykke, vil helsehjelp etter nærmere vilkår likevel gis,
også der patienten ikke ønsker helsehjelp, der patienten gjør motstand mot det. Så langt er det sånn at det gis helsehjelp til alle pasienter, uavhengig av diagnosekategori, den samme hjelpen, og alle pasienter gis den, eller tvinges til helsehjelp i like grad. Problemet det oppstår der pasienten oppfyller lovens krav til samtykke. Fordi at samtykkekompetente somatiske pasienter, de tvangsbehandles ikke. Hvis jeg har en kreftsykdom, og jeg ikke ønsker denne kreftbehandlingen, så det sånn at det ingen som påtvinger meg denne kreftbehandlingen. Det vil kun påtvinges meg dersom man sier at jeg mangler samtykkekompetanse, at jeg ikke er i stand til å forstå de her spørsmålene. Sånn her har det ikke vært i psykiatrien. I rettstiden 1993, side 249, så blir det åpnet opp for tvangsbehandling av mennesker med en helt symptomfri psykisk lidelse. Altså det en person som har en psykoselidelse, og så personen medisinert, og optimalt medisinert, kan man si at det finnes ikke rester av denne psykosen hos pasienten. Og så sier pasienten det at denne medisineringen den er så ille at jeg ikke ønsker det, jeg ønsker å komme av denne medisineringen. Og hva er det domstolen da gjør? Jo, da sier domstolen en sånn at det vrir unna spørsmålet, så sier domstolen det at men her er den alvorlige sinnslidelsen, den gikk til grunn. Så selv om at du på en måte nå er symptomfri, så fordi at du har en alvorlig sinnslidelse, og selv om at du nå er symptomfri, altså i stand til å vurdere alle de her tingene selv, så er det sånn at på grunn av eksistensen av en alvorlig sinnslidelse, så skal du ikke få lov til å bestemme selv om du skal medisineres. Det her er en systematisk diskriminering av pasienter. Og det kan man på en måte tenke at dette var arbeidsuhell som skjedde i 1993. Men det er ikke det. Det som skjer er det at Høyesterett gjentar dette arbeidsuhellet flere ganger. De gjentar det i 2001, og de gjentar det i 2016. Og det som er litt sånn spesielt med den gjentagelsen i 2016, det at gjentakelsen i 2016, nå husker jeg ikke datoen, jeg tror at Høyesterett kommer med sin avgjørelse, altså rettstiden i 2016, side 1286, den kommer den 11. juni. Dagen etterpå, den 12. juni, så fremlegger regjeringen et forslag til Stortinget om å innføre reglene om samtykkekompetanse. Hvor man innfører et forslag til Stortinget om at man skal på en måte gjøre den dommen som Høyesterett hadde fattet den 11. juni, man skal prøve å gjøre den ulovlig. At man på en måte rydder opp i det her. Og her er det sånn at domstolen henger ikke etter. Det er på en måte en systematisk diskriminering som skjer fordi at en pasient er i psykisk helsevern. Og det her er det Høyesterett her har gjort, det er da det må kategoriseres som en systematisk negativ forskjellsbehandling av to grupper med funksjonsnedsettelse. Den eneste identifiserbare forskjellen mellom de her to, det er at helsepersonellet har kategorisert pasientens lidelse som psykiatri eller somatikk. Altså det er kategoriseringen i de diagnosesystemene som avgjør om pasienten skal tvangsbehandles ikke. Og det her er en begrunnelse som etter min oppfatning ikke holder mål. Det skal nevnes at i de her avgjørelsene har fare for tredjeversperson blitt problematisert, men det har ikke vært satt på spissen. Jeg kan bare si at dersom det er fare for tredjeperson, at det er den reelle bærens begrunnelse, så vil det være legitimt formål å rettferdiggjøre tvangsbehandlingen. Altså dersom man skal gjøre tvangsinngrep for å beskytte noen andre, så er på en måte vurderingen annerledes enn der man skal gjøre tvangsinngrep av hensyn til denne personen. Forskjellsbehandling for å være en tredje person, det er generelt akseptert, og ikke så problematisk i en teoretisk diskusjon. I praksis er det et annet spørsmål om verktøyene, da verktøyene for prediksjon av fare for tredje person er lite grad pålitelig, så jeg skal ikke gå inn på det. Da skal jeg gå inn litt på det her med nødrett.
for hva på en måte betydningen av det her? Sant? Jo, sant, det som da skjer, det jeg må bare se hvor vi I den her powerpointen her. For det som skjer her, det er at inne I psykisk helsevern, når man på en måte griper inn overfor en pasient, så har begrunnelsen for det her ofte vært en nødrettsbetraktning. Og hvor nødrett har på en måte vært en sånn et frikort som man har gjort, altså man ønsker å gi en behandling til pasienten, for eksempel ECT-behandling. Man ønsker å gi pasienten ECT-elektrokonvulsiv terapi. Og så det sånn at lovgiver har ikke gitt en lovhjemmel for å gjennomføre denne nødrettsbehandlingen basert på ECT, eller ikke gitt en hjemmel for å gjennomføre denne behandlingen av ECT uten pasientens samtykke. Og så mener institusjonen at men vi vil veldig gjerne gjøre det for det, så hva gjør man da når man ikke har en lovhjemmel? Jo, da gjennomfører man det jo bare. Da gjennomfører man det, så sier man det at vi gjør det basert på nødrett. Og I tidligere tider, før du fikk på en måte et godt nok utbygd regelverk på det her, så var det på en måte forsvarlig å gjøre denne typen beslutninger på nødrett. I dag det sånn at disse her nødrettsbetraktningene, denne typen behandling som da skjer, det noe som pasienter I psykisk helsevern blir utsatt for, hvor pasienter I somatikken ikke vil kunne utsettes for det samme. Og det her er et problem. Det har på en måte vært et sånne get out of jail free card, hvor man på en måte har kunnet gjort inngrep overfor pasienter, og så bruker man en rettslig konstruksjon. Og hva det som skjer her? Jo, pasientene som blir utsatt for det her, de har ikke en klagerett på der det skjer basert på nødrett. Kontrollkommisjonen ikke et kompetent klageorgan for behandling på nødrett. Fylkeslegen eller statsforvalteren på en måte et kompetent organ for å behandle de klagene, men fordi at det ikke dokumenteres, fordi at det ikke fattes et vedtak, så havner de her sakene hos statsforvalteren. Og så kan man på en måte diskutere, kan man ta ut søksmål? Ja, selvfølgelig kan man ta ut søksmål. Problemet bare det at hvis man blir utsatt for ECT på en ulovlig måte fra staten, man skal ta ut et søksmål, så må man betale advokaten sin selv. Og hvis man finner en advokat som tilbyr fri rettshjelp, så det sånn at staten har en praksis med å legge ned påstand om sakskostnader. Jeg har gått systematisk gjennom staten sin praksis eller helse- og omsorgsdepartementet sin praksis I saker om rettssaker som ikke saker om der helse- og omsorgsdepartementet har vært involvert som har vært saker som ikke har fulgt de her særlige prosessreglene etter psykisk helsevernloven paragraf 3-3 altså frihetsberøvelse og det sånn at systematisk legger staten ned påstander om sakskostnader. Det betyr at I en sak fra 2001, hvor det en pasient som da får tatt opp en sak om en beltesengbruk, så ender denne saken opp med det at pasienten som blitt utsatt for en beltesengbruk, så tar domstolen og fatter en avgjørelse som etter mitt mening ikke holder faglig sett mål, og ilegger denne pasienten 130 000 kroner I sakskostnader. Sånn at det prosesssystemet som skal sikre pasientene sine rettigheter på grunn av de økonomiske kostnadene til det, så det sånn at det her realiteten gjør at man ikke får en mulighet til det her. Og hvordan det her I Sverige? Jo, I Sverige så har du et annet forvaltningsprosesssystem. I det svenske systemet så har staten I en sånn her sak ikke lov til å legge ned påstand om sakskostnader. I Sverige så det tilstrekkelig å bare finne en advokat som villig til å kjøre saken. I Norge så må man I tillegg til å finne en advokat som kjører saken, så må man også finne noen som villig til å stille med en økonomisk garanti for statens sakskostnader. Og nå har jeg for eksempel en sånn her sak. Jeg har en pasient som blitt utsatt for behandling I en institusjon som sannsynligvis ulovlig, og pasienten på en måte klar til å ta den, eller tidligere pasienten klar til å ta saken opp I domstolssystemet. Jeg har en advokat som står og sier at han villig til å ta denne her saken basert på pro bono. Men vi vet at regjeringsadvokaten vil legge ned postnader, dermed så det sånn at denne saken, hvis ikke noen plutselig kommer og sier at vi gir en økonomisk garanti på 200-300 000 for regjeringsadvokaten sine kostnader, så det sånn at denne saken den vil aldri komme I rettssystemet. Og dermed så det sånn at de her prosessreglene som da står her, det tilsynelatende nøytrale bestemmelser som likevel gjør at mennesker på grunn av forskjellsbehandlinger, på grunn av funksjonsnedsettelsen, blir diskriminert. Marius, jeg tror jeg må be deg om å gå inn for landing. Det skal jeg gjøre. Innledningsvis så fortalte jeg at den lille havfrua ikke kunne få sin prins,
fordi hun ikke hadde to vanlige ben. I eventyret har fru overbevist om at hun kan vinne prinsen om hun bare får to vanlige ben. Hun inngår en dårlig avtale med heks, der hun får to vanlige ben, men mister stemmen sin. Det som gjør avtalen ekstra dårlig at hun blir til havets skum om hun ikke gifter seg med prinsen innenfor en frist. Og her skiller H.C. Andersen seg sitt eventyr fra Disney sitt. I Disney-versjonen så blir det masse drama som ender med at det onde dør, og havfrua blir permanent gjort om til menneske. I H.C. Andersens versjon så hjelper det ikke at havfrua kunne danse når hun ikke hadde stemme. Historien ender med tragedie og blir til havets skum, men som en trøst sies det at hun kan bli menneske etter 300 år. Begge versjonene ender med at den lille havfrua blir et menneske. Beretningen om den lille havfrua, beretningen om at vi møter mennesker som er annerledes med et krav om konformitet. Bli som oss, eller dø i forsøket. Jeg vil leve i en verden med havfrua. Jeg mener verden ville vært et vakrere sted om havfruene kunne forblitt havfrua. La oss derfor bruke menneskerettighetene og diskrimineringsretten til å sikre at verden får rom for havfrua. Takk for meg. Tusen takk til deg, Marius, for et meget engasjert og innholdsrikt bidrag, og også veldig, veldig viktig. Det var en meget god start på seminaret, så jeg håper at vi kan fortsette samtalen rundt dette. Da er det Guro Gabrielsen, som er fagdirektør ved Likestillings- og diskrimineringsombudet, som skal ta for seg Norges utfordringer med CRPD, med særlig fokus på tvang og diskriminering. Og CRP er vel det som omtales som konvensjonen om rettigheter til personer med nedsatt funksjonsevne. Så da vil jeg takke deg også, Guro, for at du har sagt ja til å delta på dette webinaret, og gir deg her ved ordet. Vær så god. Ja, takk for det. Skal vi se, hører det meg greit? Jeg må bare se om jeg har muted. Har jeg unmuted? Ja. Ja, flott. Jeg skal altså snakke om fem problemstillinger, og tusen takk vil jeg også si aller først for et veldig interessant innlegg fra Marius, som egentlig ga et veldig godt bakteppe også for det jeg skal snakke om. Jeg skal si litt om statusen i norsk rett når det gjelder CRPD, og da er det først egentlig en gledelig nyhet at det noe ombudet har jobbet lenge for, er jo at CRPD skal bli inkorporert og få en bedre status i norsk rett. Det er nå inn i den såkalte Hurdalserklæringen. Så det er vi veldig glad for. Jeg skal si litt om hva som er spesielt nytt med CRPD. Jeg skal snakke litt mer grundig om rettigheter til CRPD som særlig, i særlig grad utfordrer rett og praksis om tvang og makt i helsetjenesten. Og så skal jeg gå inn på tvang i lys av i CRPD, eller tvang i lys av diskrimineringsforbudet i CRPD. Og så til slutt avslutte med de reformprosessene som er på gang i norsk rett på tvangsfeltet, som er ganske vesentlige. Som mange vet, så ble CRPD vedtatt i 2006. Norge undertegnet først i 2007, og så gikk det noen år før da Norge ratifiserte den i 2013. At den er ratifisert betyr jo at den er folkerettslig forpliktende for Norge, men den er altså ikke tatt inn i norsk rett. Norge ratifiserte uten reservasjoner, og det er litt viktig å vite om. Norge har tolkningserklæringer, men dette er ikke reservasjoner som er gyldige i henhold til Wien-konvensjonen. Norges tolkningserklæringer gjelder jo da spesielt det som er vårt tema i dag, altså tvang i omsorg og behandling av personer, og også da det som gjelder fratakelse av rettslig handlevne på vergemålsfeltet. Og det gjelder også da den forpliktelsen til CRPD som gjelder at alle har rett på like god behandling basert på fritt og informert samtykke. Og det er vel ikke å underslå at det at CRPD ikke er inkorporert i norsk rett, og at den også har disse tolkningserklæringene, kanskje har bidratt til å svekke gjennomslaget for den. Så vil jeg også bare fremheve, altså ombudet, vi har jo tilsynsmandat for alle FNs diskrimineringskonvensjoner, og kvinnekonvensjonen, den er inkorporert i norsk rett, og den er også tatt inn i menneskerettsloven og gitt forrang foran annen rettigheter.
FNs rasediskrimineringskonvensjon er inkorporert i norsk rett i likestillings- og diskrimineringsloven gjennom den og gitt status som alminnelig lov. Det er altså CRPD som kommer lavest i dette hierarkiet da. Men det er god egentlig veldig nærliggende nå da, siden det er tatt inn i Hurdalserklæringen at dette vil endre seg. Så det er jo positivt. Og så er det jo nettopp altså, det som også er kjennetegnet CRPD, det er jo dette nothing about us without us. Jeg var også forhandlingsleder og jobbet i utenriksdepartementet da Norge var med å fremforhandle CRPD. Og jeg har aldri vært i FN før hvor det var det preget av sivilsamfunn da. Og det har jo åpenbart også preget denne konvensjonen. Og så vil jeg også si at fra statenes side så var det jo da et mål om å greie å komme frem til forpliktelser som de følte at de kunne være i stand til å etterleve, og for at man skulle få til en form for konsensus mellom både statene og sivilsamfunn, så ble det lagt inn en del sånn det man kaller constructive ambiguity i forhandlingsteknikk. Da. At det er noen artikler som egentlig mer eller mindre bevisst er noe uklare hvordan de skal forstås. Og det gjelder jo da særlig artiklene som gjelder rettslig handleevne og tvang. Det skal jeg komme nærmere inn på. Men det er jo noe som kjennetegner CRPD, dette her. Litt mer grunnleggende om selve, altså hva er CRPD? CRPD, den har jo et likhetsprinsipp som går mye lengre enn de likhetsprinsippene vi har vært vant til å se. Og det, man kan kalle det et transformativt likhetsprinsipp, altså den forplikta staten til strukturelle og individuelle tilpasninger for å sikre full inkludering. Og likhet og diskriminering, det er jo en rød tråd gjennom hele konvensjonen, og det er også dette fokuset på verdighet. Det er ingen menneskerettskonvensjon hvor ordet verdighet er brukt så mye. Men mer konkret og substansielt så er det i diskrimineringsforbudet i CRPD klargjort mye tydeligere enn sammenlignet med tidligere diskrimineringskonvensjoner, at det er en plikt for staten til å sikre rimelig tilrettelegging, og det skal jeg komme litt nærmere inn på hvordan det kan forstås i ulike sammenhenger. Og noe som også er helt vesentlig, og det var vel egentlig noe som Marius var litt inne på, at med CRPD så ser man ikke feilen til å ligge hos individet. Individer er forskjellige. Det et menneske kan ha en funksjonsnedsettelse, men det er i møte med barrierer i samfunnet, altså samfunnets krav til en viss normalitet og den normen som samfunnet har, at selve funksjonshemmingen oppstår. Det er altså barrierene som skal fjernes, og det skal ikke gjøres noe med individet. Alle mennesker har samme rettigheter og samme verdighet, uavhengig av om de har en funksjonsnedsettelse. Det skulle man kanskje tro var selvsagt, men det er det jo ikke. Jeg skal gå rett videre på de artiklene i CRPD som særlig utfordrer norsk rett. Nå vil jeg også tilføye her at dette blir jo en litt forenkling, fordi går man inn på artiklene i CRPD, så det er veldig mange av dem som utfordrer norsk praksis, ikke sant? Altså man har masse rettigheter i norsk rett, herunder likestillings- og diskrimineringsloven, men i praksis så er det mange rettigheter i CRPD som utfordrer norsk rett som helhet da. Men det som særlig utfordrer lovgivningen, det er jo CRPD artikkel 12, CRPD artikkel 14 og CRPD artikkel 25. Og jeg skal gå inn på dem. Artikkel 12 først. CRPD artikkel 12 er helt for å være en såkalt nøkkelbestemmelse, og den var det veldig vanskelig under forhandlingene å få til en enighet om. Så her ligger det vel inn en form for constructive ambiguity. Og det her har også da Norge tatt en tolkningserklæring, som de da ønsker å fastslå hvordan Norge tolker det. Det at alle har rett som en person, juridisk person, det er ikke noe grunnleggende nytt. Det ligger også inn i FNs konvensjon om sivile og politiske rettigheter. Og at man også har rettslig handleevne på lik linje med andre. Skal vi se. Men det som er helt nytt, det er jo artikkel 12.3, hvor det står at staten skal sikre tilgang til støtte, altså beslutningsstøtte, sånn at denne retten til å ha rettslig handleevne og til å utøve denne da, blir en rettighet i praksis. Og det
Norge har jo et vergemålssystem. I vårt vergemålssystem så tillater vi fratakelse av rettslig handleevne ved dom, og det er også, som kanskje mange har fått med seg, vært veldig mye fokus på, at også de vergemålene som i utgangspunktet skulle vært frivillige, ikke i realiteten har vært frivillige. Man har ikke engang alltid snakket med personene, sånn at de har visst at de har vært, og fått mulighet til å samtykke. Men så i Norge så har vi et vergemålssystem som egentlig ikke et beslutningsstøttesystem, men som åpner for fratakelse og omfattende begrensninger i den rettslige handleevnen. Da Norge ratifiserte CRPD, så var staten klar over at dette kunne være et problem, og derfor så la de da inn denne tolkningserklæringen, som sier at de tolker CRPD, at den tillater fratakelse av rettslig handleevne, dersom det er en siste utvei nødvendig og underlagt kontroll. Jeg vil si at det er uklart om det etter CRPD artikkel 12 overhovedet er rom for slike begrensninger, men det som er sikkert, og det det ikke er tvil om, er at selv om man skulle åpne for begrensninger, la oss si for eksempel i komatilfellene, da, eller helt sånne ekstreme tilfeller, så er det ingen tvil om at det er et plikt også til å ha et beslutningsstøttesystem, som da eventuelt skal, eller som selvsagt skal, da skal medføre at den nødvendigheten av å frata og begrense handleevnen blir helt minimal. Et slikt beslutningsstøttesystem har ikke Norge. Dagens vergemålssystem er ikke et slikt støttesystem. Og jeg vil også komme litt tilbake til det med betydningen av beslutningsstøtte når det gjelder det nye som nå har blitt innført, om at man kan, altså at beslutningskompetanse gjør at man i mindre grad kan redusere selvbestemmelsen til personer. Og det er jo slik at CRPD skal også tolkes i lys av CRPD artikkel 12, skal tolkes i lys av CRPD artikkel 3, som forenklet sagt er et prinsipp om selvbestemmelse. Det ordlyden der i CRPD artikkel 3 er at personer har rett til selvstendige valg, har rett til selvstendighet, ja, med rett til å treffe egne valg. Og CRPD artikkel 12, for å bygge opp under dette, da, er fra vergemål til beslutningsstøtte. Og så betyr det også at man skal gå bort fra det mer paternalistiske, at man har prøvd å tolke hva er personens beste interesse, eller man har lagt til grunn hva er personens beste interesse, til å tolke personens vilje. Tolking av vilje, altså selvbestemmelse, skal være det grunnleggende prinsipp, også der hvor det er tvil om hva personen ønsker. Og da vil jeg også si at ombudet nylig har lansert en rapport hvor vi har gått gjennom hva dette selvbestemmelsesprinsippet betyr når det gjelder et nytt beslutningsstøttesystem. Den rapporten er tilgjengelig på våre nettsider, og jeg håper at dere kan ha anledning til å gå inn og se på den. Norge har jo blitt eksaminert av CRPD-komiteen, og da, dette skjedde jo i 2019, og både sivilsamfunn og ombudet var jo i Genève og la frem hva vi mente var de vanskeligste utfordringene i norsk rett. Og basert på dette så kom CRPD-komiteen med anbefalinger til Norge da, om hva som må endres. Og da var det ikke overraskende for oss, men like fullt noe vi var glade for, at også CRPD-komiteen anbefalte Norge å erstatte vergemålssystemet med et system for beslutningsstøtte. De sa også at man da måtte oppheve dagens vergemålslov. Ja, så det er jo noe vi jobber videre med, og derfor også da denne rapporten vår. Og vi har jo da anbefalt dette her. Jeg har ikke tid til å gå så veldig grundig inn på absolutt alt, men altså vi har anbefalt til regjeringen. Vi spilte også det inn til Hurdalserklæringen, og vi har laget en rapport om dette som vi nå vil ta videre med ny regjering. Det er at vi må få en ny lov om beslutningsstøtte. Vi har også tatt opp dette med forrige justisminister, men det tar jo litt tid da. Og vi mener at en menneskerettslig forståelse, som sagt, gjør at man må få rett en beslutningsstøtter, og den som personen som får støtte, den må ikke kalles en vergehaver, men en beslutningstaker. Og man må bygge på personens egne ressurser. Her kommer jo også dette recovery-perspektivet inn. Og at selve prosessen til hvordan man kommer frem til en avtale for en person vil være veldig avgjørende. At man hele tiden prøver å tolke en persons vilje, uavhengig av denne persons
antatte mentale, psykosociale eller kognitive funktion. Og spesielt på det personlige området så har egentlig vergemålssystemet i liten grad egentlig fungert sånn at det har varetatt personens interesse til å få de tjenester vedkommende har krav på. Vi så har gått gjennom særlig utviklingshemmedes rettigheter, og det er i veldig liten grad at vergene har klaget på vegne av personen for at personen skal få rettigheter de har krav på. Så vi mener jo også at når det gjelder spesielt på det personlige området, så er det nødvendig å egentlig utrede veldig grundig hva en beslutningstaker skal støtte den enkelte personen til, slik at det blir klart at den også skal bidra til at personen får sine rettigheter. Så er det jo spørsmålet da, som er ikke helt klart, om det kan være rom for begrensninger i rettslig handleevne, så lenge dette ikke blir gjort på grunnlag av funksjonsnedsettelsen. Det har vi foretatt en grundig vurdering av og lagt frem vår tolkning av dette, og jeg har ikke tid til å gå inn på det nå, men det kan dere gjerne lese om da i denne rapporten vår. Jeg vil gå litt videre og gå på den neste rettigheten i CRPD som særlig utfordrer norsk rett. Det er jo CRPD artikkel 14 om personlig frihet og sikkerhet. Der står det at alle har rett til frihet og personlig sikkerhet, og at ingen skal berøves friheten på ulovlig eller vilkårlig måte, og at nedsatt funksjonsevne ikke i noe tilfelle da kan rettferdiggjøre. Her har vi også Norges tolkningserklæringer, og dem legger til norske staten la da til grunn ved ratifikasjon at CRPD skal tolkes slik at den likevel tillater tvungen omsorg. Når dette er en siste utvei og har blitt underlagt rettssikkerhetsgarantier. Som vi hørte Marius var inne på, så er jo også dette med rettssikkerhetsgarantiene i praksis en veldig stor utfordring i norsk rett. Men ombudet har jo også tatt til ordet for, og det mener vi fortsatt, at selve den med lovgivningen som vi har i dag, at særlovgivning da, som åpner for tvungen psykisk helsehjelp basert på alvorlig sinnslidelse, den er problematisk i forhold til CRPD, når det da står her i bokstav 14b at nedsatt funksjonsevne ikke i noe tilfelle skal rettferdiggjøre frihetsberøvelse. Nå vet vi jo at det er tilleggsvilkår som krav om behandlingsbehov eller fare, men problemet er jo at selve grunnvilkåret er alvorlig sinnslidelse. Det var jo også Marius så vidt inne på at dette i dag kan bety at man blir utsatt for en form for negativ forskjellsbehandling basert på sin nedsatte funksjonsevne. Og da kom jo også CRPD-komiteen med klare anbefalinger til Norge på dette punktet. Og da sa komiteen blant annet at man må oppheve den lovgivningen som åpner for tvang basert på nedsatt funksjonsevne, og at man også må oppheve bruk av tvangsbehandling. Dette er jo ekstremt omfattende egentlig endringer som må på plass dersom man skal få til dette. Så man kan jo se for seg at det må bli en form av veikartmodell som staten begynner å jobbe med. Og det har de jo også tatt innover seg til en viss grad ved at de satte ned dette tvangslovutvalget som selv om det ikke nødvendigvis er klart om det de foreslår er i tråd med CRPD, så er jo hele intensjonen å komme bort fra en særlovgivning i tvang og over på en felles lov om tvangsbegrensning. Ombudet og mange andre selvbestemmelse i CRPD, det utfordrer gjeldende rett. Og nå får jeg beskjed om at internett her er ustabilt, så jeg håper det ikke skal skje noe her. Men det utfordrer regler om tvang og makt, som er basert på nedsatt funksjonsevne. Det har vi i vergemålslovgivninga, det har vi i psykisk helsevernslovens tvangsregler, det har vi i helse- og sosialtjenesteloven kapittel 9 om utviklingshemmede, og vi har det i pasient- og brukerrettighetsloven, paragraf 4-3 om samtykkekompetanse som forutsetning for selvbestemmelse. Det skal komme litt mer tilbake til det. Og vi har det også vel med at pasient- og brukerrettighetsloven, at vergen kan samtykke på vegne av en person dersom vergen har mandat på det personlige området, den er også problematisk.
Men det i alle fall ikke slik i norsk rett at en verge kan samtykke til tvang. Det følger av vergemålsloven. Ja, så her ser vi at det omfattende utfordringer som CRPD betyr for Norge. Men så vil jeg jo også si da at vi har jo elementer av beslutningsstøtte i norsk rett. Og nå det slik at alle statens myndigheter er forpliktet av CRPD når Norge har ratifisert den. Det betyr at også personer som forvalter offentlig myndighet eller utøver tjenester i Norge i dag, de har en plikt til å se hen til CRPD og tolke norsk rett og utøve en praksis som samsvarer med CRPD. Og da er det jo denne retten til medvirkning som står sentralt i norsk rett. Den bør jo da tolkes slik at den som medvirker opptrer som en beslutningsstøtte i påvente av at vi får også et nytt system for beslutningsstøtte. Og det er jo også en rett til individuell tilrettelegging av tjenester, og det er en bestemmelse som er litt for dårlig kjent. Det er en bestemmelse som ligger i likestillings- og diskrimineringsloven paragraf 20, som også forutsetter da at tjenesteytere snakker og forstår hva personen selv ønsker og vil ha av tjenester og måten tjenesten utformes på. Så det er mange bestemmelser i norsk rett som med fordel burde vært tolket i lyset av CRPD av dem som praktiserer. Men her er det da store utfordringer i praksis. Selv om det er jo utvikling på gang for å styrke dette med samvalg og den type ting, men det er ikke altså det helt det samme som selvbestemmelse da. Så her mener jo vi at en beslutningsstøttesystem, det vil også, må også ses i sammenheng med dagens rettigheter på helse- og omsorgsfeltet, og vi, helsedirektoratet, har fått i oppdrag også å utrede et beslutningsstøttesystem, og det har de ikke kommet i gang med på grunn av oppfølging av korona og den type ting, men vi skal også ha møte med dem for å se etter hvordan det kan utvikles videre, blant annet. Og du har jo masse rettigheter i psykisk helsevernloven som skal være bygge opp under en menneskerettslig modell, med at man skal forebygge og begrense bruk av tvang, og dette kan jo også tas med inn i tolkning av disse bestemmelsene. Og så vil jeg jo si altså at disse reglene om samtykkekompetanse som vilkår for tvang dersom en person ikke er til fare for andre, det ble jo innført i 2017. Og de kan også tolkes slik at det samsvaret med CRPD styrkes. Det er jo slik at en person skal åpenbart ikke være samtykkekompetent egentlig for at man skal kunne bruke tvang i behandlingsøyemed. Hvordan tolker man åpenbart? Jo, da må man jo tolke det slik som det faktisk kreves, at det faktisk skal være langt mer enn sannsynlighetsovervekt for at personen ikke er samtykkekompetent. Man må også tolke det i lys av CRPD at personen får best mulig forutsetninger for selv å forstå og avveie relevant informasjon og ta et valg. Man må altså se hen til CRPDs forpliktelser slik at man sørger for at personen i realiteten har forutsetninger for å bli samtykkekompetent, og så er det da tvilsomt om man kan si at CRPD-komiteen tolker jo CRPD slik at ulike kognitive forutsetninger, altså det at man ikke er kompetent, det er de kritiske til at skal være et grunnlag for å begrense rettslig handleevne eller bruk av tvang. Det er nå et ganske vanskelig spørsmål som vi drøfter nærmere i vår rapport. Det at man foreslår nå også i ny tvangslovgivning krav om manglende beslutningskompetanse som det et grunnleggende vilkår for bruk av tvang utenfor faretilfellene, det mener vi er et skritt i riktig retning, men om det står seg fullt opp mot forbud mot indirekte diskriminering, det er et vanskelig spørsmål som jeg ikke ønsker å konkludere med her, men der er det også mange kritiske røster. Det som ikke er noe tvil om, og det er verdt å merke seg, er at selv om Høyesterett har vektlagt at CRPD ikke er inkorporert, og at Norge har tolkningserklæringer, så ser man også tendenser til at selvbestemmelse får mer vekt av Høyesterett.
Jeg refererte en dom her som en høyesterettsdom fra 2020 som i alt egentlig en anoreksipasient hvor det var spørsmål om det var adgang til å videreføre bruk av tvang der, og da var det spørsmål om hvordan man skulle tolke fare for liv. Altså man vet jo det at hvis det er fare for liv, så trenger man ikke å vurdere om pasienten er samtykkekompetent. Da var det et særvotum her som mente at nærliggende og alvorlig fare for liv skulle tolkes innskrenkende, slik at det kun omfattet selvmordtilfellene nå i lyset av CRPD. Resultatet ville ikke blitt annerledes uansett, fordi pasienten var ikke ansett å være samtykkekompetent. Men det som er poenget her er at i dette særvotumet så blir det vist til CRPD, og de sier at en tolkning av CRPD tilsier at man må tolke tvangsreglene i Norge så snevert som mulig for da å fremme prinsippet om selvbestemmelse i størst mulig grad. Dette er nå en litt vanskelig avgjørelse, fordi ja, det er jo det man savner, det er jo egentlig et mye mer fokus på alternativene til tvang, men man ser i hvert fall at dette prinsippet om selvbestemmelse siver inn. Så vil jeg bare se litt på CRPD artikkel 5, som også har et diskrimineringsforbud som i veldig stor grad gjenspeiler de diskrimineringsforbudet som vi nå har i norsk rett, altså likestillings- og diskrimineringsloven av 2018. Den er veldig god, sånn som Marius også var inne på. Men det er nå også veldig viktig å se at vi har dette som en menneskerettighet i CRPD, og at det som er helt vesentlig, og der egentlig CRPD nok har en tilleggsverdi utover den norske diskrimineringsloven, det er det når det gjelder plikten til å sikre rimelig tilrettelegging. I norsk rett så er plikten til individuell tilrettelegging, den gjelder på 4 områder. I CRPD så gjelder plikten til rimelig tilrettelegging på alle samfunnsområder. Det har betydning blant annet for plikten til å tilrettelegge for eksempel for sånn som tilgang til varer og tjenester som ikke er direkte berørt i norsk rett. Jeg kan ikke gå inn på alle nyansene, men den plikten til å sikre rimelig tilrettelegging, den er også veldig vesentlig å forstå når det gjelder retten til å få en beslutningsstøtte. Fordi at for personer som har mer psykosociale, kognitive utfordringer, så vil jo tilretteleggingen dem kunne kreve typisk kunne være en beslutningsstøtte eller en person som hjelper dem å få, altså som hjelper dem å klage eller den type ting som ivaretar rettssikkerheten. Fysisk sett trenger man jo ingen tilrettelegging. Så vi mener jo og det at også det med plikten å etablere et beslutningsstøtte støttesystem. Det kan også ses i sammenheng med denne artikkel 5.3 til plikt til å sikre rimelig tilrettelegging på alle samfunnsområder. Og så vil jeg bare si altså, at CRPD er veldig tydelig på at den forbyr absolutt alle former for diskriminering. Direkte og indirekte, mangel på rimelig tilrettelegging er diskriminering, trakassering, sammensatt diskriminering, som såkalt multiple diskriminering, sammenvevd diskriminering, og strukturell og systemisk diskriminering, sånn som for eksempel da man kan si at enkelte særlover vi har i dag om tvang utgjør. Så CRPD, hvis man skal etterleve den, så krever det da svært omfattende endringer. Og så er det jo slik at mange er veldig godt kjent med at mange grupper i Norge er særlig utsatt for diskriminering. Det som var litt overraskende var at Fafo gjorde en undersøkelse i 2018 som ble publisert i 2019, og at personer i Norge mener jo at det er svært urettferdig om personer med funksjonsnedsettelse skal bli utsatt for diskriminering, men det er altså den gruppa som folk flest ikke vet at utsettes for diskriminering. Så det tyder jo en på at vi har en ganske lang vei å gå før man kanskje tar innover seg at borgerrettighetsbevegelsen også omfatter personer med alle former for funksjonsnedsettelse. Det er nok lett å tenke at det er helt naturlig at vi ikke ser full deltakelse av personer med funksjonsnedsettelser. Man ser altså ikke diskrimineringen de utsettes for. Og det i seg selv er veldig alvorlig. Vi som jobber i ombudet, vi får jo veldig mange saker om diskriminering av personer med funksjonsnedsettelse. Det gjelder på alle samfunnsområder, så vi ser at veien til full inkludering er lang. Vi får veldig mange saker på arbeidslivets område. Og vi får også betydelige flere saker nå om dette med bolig, altså retten til å bo og leve selvstendig. Det er en forpliktelse til CRPD som vi nok skal få høre mer om, og som ombudet også er i ferd med å lage en egen rapport om.
Og nå har jeg jo snakket en god stund, så jeg må bare være litt rask, men jeg har lyst til å ta opp tråden litt når det gjelder dette med tvang. Altså det er jo særbestemmelser i dag om tvangsbruk for pasienter med blant annet sinnslidelse, alvorlig sinnslidelse. Og så er det tilleggsvilkår at personer enten må mangle samtykkekompetanse. Vi har også særregler om tvang for utviklingshemmede og for rusmiddelavhengige. Men jeg fokuserer nå på det som gjelder da psykisk helsevernloven om sinnslidelse. Det å bli utsett for tvang, det kan man si at i enkelte tilfeller er nødvendig for å få samtykkehjelp, for å få helsehjelp, men det og at personer skal få helsehjelp, det er en rettighet man har. Men det som er problemet er jo hvis den tvangen man utsettes for ikke er forholdsmessig og ikke oppfyller kravene til nødvendighet. For eksempel at man er det nødvendig, det vil jo bero veldig mye på om det har vært god forebygging, om det har vært alternativer til tvang, og det vil også gå veldig mye inn på hvordan pasienten selv har fått, om det for eksempel pasienten ikke har fått beslutningsstøtte som gjør at det ikke har vært nødvendig med tvang. Og tvang i seg selv er veldig problematisk, og det kan ikke være basert på nedsatt funksjonsevne dersom det skal være i tråd med menneskerettighetene. Og det er jo ikke noe tvil om at det i dag er slik at vi har tvangsregler som direkte knytter seg mot personer med psykiske lidelser. Og at problemet da er om vi har en saklig grunn til å gjøre unntak fra diskrimineringsforbudet, eller forbudet mot forskjellsbehandling ved at det er saklig nødvendig og forholdsmessig. Dette kommer... Dette er nå under utredning, og det som man foreslår i den nye tvangslovgivningen, da, tvangsbegrensningsloven, som det er ny frist på i runde 2 i 7. og 8. november, som vi fortsatt jobber med, det er at man foreslår felles tvangslovgivning, hvor man tar bort da hovedvilkårene som er i de ulike særlovgivningene, og avgjørende for om det er grunnlag for tvang skal være manglende beslutningskompetanse. Og sterkt behov, også for nærmere angitte problemer, og det er også krav om da, at det må være nærliggende og alvorlig fare for vesentlig helseskade. Og ja, tidligere i runde 1 så var jo dette om antatt samtykke også et uttrykkelig krav i forslaget fra lovutvalget. Departementet har ikke lagt til grunn at de ønsker å følge opp det. Ombudet støttet jo dette om antatt samtykke dersom vi skulle gå videre med denne lovgivningen, men dette må vi nå eventuelt vurdere på nytt i runde 2 da. Og det er ikke noe tvil om at dette her er en mer diagnosenøytral portvokter for inngang til tvang. Mer konkrete og individuelle vurderinger må foretas. Det er et problem om den vil være presis og forutberegnelig nok, og også selvsagt et problem om den kan være indirekte diskriminerende. Som sagt har jo CRPD-komiteen lagt til grunn at funksjonstester og manglende mental kapasitet, som man kan kalle det, ikke skal være grunnlag for å begrense muligheten for selv å bestemme. Så dette er veldig komplisert, men det er jo likevel skritt i riktig retning at man går over til å vil fremtrynge mer konkrete og individuelle vurderinger, mener vi. Helt til slutt så vil jeg jo si bittelitt om dette med tvangsmedisinering som tiltak, fordi det er veldig alvorlig. Og her har jo ombudet og veldig mange flere sagt at vi egentlig i Norge mangler en grundig nok kunnskapsbase for å kunne vurdere om dette er et tiltak som kan oppfylle kravet til at det må være forholdsmessig overfor den enkelte pasient. Så det er jo en alvorlig utfordring som vi vil måtte kunne forfølge også i runde 2. Helt til slutt så vil jeg jo si at også i den europeiske menneskerettsdomstol så er det en utvikling på gang. Den europeiske menneskerettsdomstolen har jo lagt til grunn at slik man tolker EMK i dag, så er det ikke et forbud mot tvangsinnleggelse basert på funksjonsnedsettelse. Det er i motsetning til CRPD-komiteen, men kravet til behandlingen er styrket. De har kommet til at det var brudd på EMK artikkel 3 om umenneskelig og nedverdigende behandling hos en pasient som har vært innlagt veldig lenge uten å ha tilgang på en
terapeut som snakket vedkommende språk blant annet, og de har gjort det helt klart at en innleggelse må ha en sosial funksjon og ha en terapeutisk funksjon av å være av interesse for personen. Man kan altså ikke bare ha personen på tvangsinnlagt uten at det er noen mulighet til å bli bedre og bli utskrevet. Ombudet, vi har jo som mandat både å hjelpe og endre. Dette er, nå har jeg presentert mye av det som er vårt systemiske arbeid for å endre diskriminerende strukturer, men hvis noen opplever at de er diskriminert eller kjenner andre som er diskriminert, så er det bare å kontakte oss. Vi kan jo gi veiledning om personen har en god sak etter loven og eventuelt hvordan man kan gå frem for å klage til nemnda. Så det håper jeg alle som er her merker seg og ja, deler med andre. Takk for meg. Tusen takk skal du ha, Guro. Det er to spørsmål, eller et spørsmål her, som jeg lurer på om du kunne bare kommentere litt på. Det ene er Tor Helge Kjelta som skriver at det er jippi for Hurdalserklæringen i forhold til CRPD. Så sier Solrun Steffensen, dette forutsetter vel at Norge trekker tilbake sine tolkningserklæringer, slik vi er innstendig oppfordret til fra FNs side, og at loven om psykisk helse endrer sitt råd med CRPD-konvensjonen. Har du noen umiddelbare tanker eller kommentarer på det? Ja, altså, Norge kan inkorporere den, ta den inn i norsk rett uten å trekke de tolkningserklæringene. Det har jo sammenheng med at tolkningserklæringene, for det første, de er ikke reservasjoner. Altså Wien-konvensjonen om traktater har en definisjon av reservasjon, og både vi og Nasjonal institusjon for menneskerettigheter har vært tydelige på at de tolkningserklæringene oppfyller ikke kriteriene for å være reservasjoner. Så de er ikke reservasjoner, og selv om det var reservasjoner og var gyldig inngått, så er det lov, altså hvis det hadde vært det, så er det lov for stater å ha reservasjoner, men Norge har jo ikke tatt en reservasjon, det er det som er, fordi vi vil ikke det, ikke sant, fordi i menneskerettssammenheng så tar det seg dårlig ut å ha masse reservasjoner, så man kaller det en tolkningserklæring, og det er ingen reservasjon. Så Norge kan ta denne inn i norsk lov med tolkningserklæringene, det er nok AP veldig klar over, vil jeg tro. Og så vil jeg også si det at man må endre psykisk helsevernloven for å komme i samsvar med CRPD. Det er det vel også liten tvil om. Men Norge har jo den prosessen på gang. Og da er det kanskje grunn til å si at det er jo veldig mange land som har gjort CRPD forpliktende i sine rettssystem, som fortsatt har veldig mange utfordringer med CRPD. Så du kan si at absolutt Norge tar sine forpliktelser alvorlig, og den bør endre din lovgivning som ikke samsvarer med CRPD, men det er ikke noe hinder for at Norge tar det inn i norsk rett. Sånn, men presset vil jo bli større. Jeg har et lite spørsmål, fordi både du og Marius bruker betegnelsen alvorlig sinnslidende. Er det fordi at det begrepet brukes i lovverket? Ja, altså jeg pleier å skrive det i anførselstegn, men nå, ja. Det går litt fort, ikke sant? Men det er fordi at altså selve psykisk helsevernloven bruker jo det som et inngangskriterie, som et hovedkriterium for tvang, og det kriteriet i seg selv er jo veldig kritikkverdig. Men så lenge det står der i loven, så er det det som Høyesterett fortolker, det er det man forholder seg til som et inngangsvilkår, da. Ok, ja, men det er greit. Skal ikke jeg legge ut en lang debatt om bruker av begrepet? Skjønner jeg det. Ok, flott. Tusen takk til deg, Guro. Det er en sann glede å høre på deg, og du gir en forståelig fremstilling av ting som er kompliserte å få overblikk over, og også se sammenhengen i, synes jeg. Så tusen takk til deg. Så da er det en glede og en ære for meg å introdusere siste innleder, som da er Kenneth Arctander, som er daglig leder i RIO, som er en landsdekkende brukerorganisasjon innenfor rusfeltet. Både Kenneth og RIO, må vi jo si, har markert seg veldig godt de seneste månedene når det gjelder diskusjon om rusreformen, og det er vi veldig for. Du, Kenneth, skal snakke om en ruspolitikk som eventuelt er forankret i menneskerettighetene, så jeg gir ordet til deg. Vær så god. Tusen takk for det, Bengt, og takk for muligheten til å kunne snakke om et tema som er veldig viktig for meg, og som er veldig
viktig for Rio. Jeg bare lurer, det sånn at jeg pinnet nå? For jeg ser bare deg, Bengt, i et sånt svært... Det er meningen, ikke sant? Jeg tror det er selvfølgelig. Ja, men det er veldig, ja, men det er veldig fint. Da. Jeg trives veldig godt med å se på deg. De andre gjør sikkert ikke det, så det høres ut som jeg bare babler, men det er ikke meningen. Jeg kunne ha fokusert på et søksmål, som driver og blir jobbet med nå av advokat Synne Bernhardt i samarbeid med en rekke pasienter som mottar legemiddelassistert rehabilitering, en søksmål mot staten, fordi at man mener at staten ikke sørger for at menneskerettighetene er ivaretatt for disse personene, blant annet med retten til høyst oppnåelig fysisk og psykisk helse, men også at de folk kan ikke engang reise på ferie, reise og besøke mamma, ikke sant? Sånne ting som det, fordi de er under et veldig strengt kontrollregime, også gjerne over mange år. Jeg kunne også ha fokusert i innlegget mitt på det som skjedde under nedstengingen i forbindelse med koronarestriksjonene, hvor smittebegrensende, livreddende tiltak for ruspasienter ble stengt, avviklet eller redusert. Og ruspasienter også faktisk ble satt på gata, og vi er kjent med at i noen tilfeller i alle fall så har det ført til dødsfall, selvmord, slike ting. Og også kanskje for oss da, som er en litt sånn vaktbisje på rusfeltet, da, en sivilsamfunnsorganisasjon med mye selvtillit, som forsøkte å si fra, varsle, og hvordan det da ble tatt imot, eller eventuelt da ikke tatt imot, avvist type fra helsemyndighetene. Men jeg kommer ikke til å snakke om tiltaksapparatet i dag. Jeg synes det har vært sagt veldig mye bra fra de andre innlederne. Men personer som er en del av de som vi gjør vårt beste for å forsøke å representere, er brukere av ulovlige rusmidler, er avhengige av ulovlige rusmidler, og møter også domstolene, strafferettslig reguleringen av rusmidlene. Jeg kommer til å fokusere litt på det i forbindelse med rusreformen og den debatten som har vært oppe nå, sikkert ikke til overraskelse for noen, vil jeg anta. Men i alle fall, jeg er ikke jurist, jeg heller. Og kommer ikke til å på en måte prate masse om juss, men det ligger jo som et lite bakteppe uansett i det som dreier seg om her. Jeg vil bare først liksom definere min forståelse av menneskerettigheter og min forståelse av ruspolitikk, og så skal jeg på en måte diskutere litt videre utifra det. At menneskerettighetene er jo de rettighetene og de frihetene som vi alle har som mennesker, kun i kraft av å være mennesker. Og det skal være likt for oss, uavhengig av kjønn, klasse eller etnisitet. Det dreier seg om likhet, frihet, og det dreier seg om å ha verdighet, altså bli behandlet på en måte som gjør at man har en verdighet. Da. Man skal ha rett til liv, sikkerhet, frihet fra tortur, rett til privatliv, vern mot diskriminering, ytringsfrihet og retten til da, helse og velferd. Og som det er nedfelt i denne konvensjonen om økonomiske, sosiale og kulturelle rettigheter, at enhver har rett til den høyest oppnåelige helsestandard, både i fysisk og psykisk henseende. Og den økonomiske, sosiale og kulturelle rettigheter komiteen, jeg husker ikke helt hva det akronymet er for noe, var jo faktisk i Norge i forbindelse med et eller annet møte og møtte regjeringen da rusreformutvalget, som jeg var et medlem av, satt og utredet og forberedte regjeringens rusreform. Og kritiserte også Norge for at vi fortsatt straffet folk for bruk, og oppfordret oss til å fortsette arbeidet med rusreform, som man jo nå har havnet i en litt sånn interessant situasjon, men sånn er det kanskje når endring skjer da. Ruspolitikk er vel, jeg fant ikke noen sånn kjempegod definisjon, så jeg har på en måte holdt på å si trekk litt ut av egne bryster, så du får på en måte ta det for det der, men i alle fall at det er samfunnets måte å adressere og regulere enhver befatning da med rusmidler. Og da har vi for eksempel alkohol, ikke sant? Alkoholpolitikk. Alkohol er lovlig regulert, og det er regulert med forskjellige på en måte virkemidler. Man har aldersgrenser, man har forbud mot å selge da eller da, hvem man kan selge til og så videre, og kvalitet og kvalitetskontroll sjekker og så videre. Dere kjenner godt til det.
Så har du andre typer preparater som kan gi rusvirkning. De er enten medisinsk regulert, altså type benzodiazepiner, ulike amfetaminstoffer, opioider og så videre, eller bruk, befatning, omsetning, distribusjon er kriminalisert, altså det er strafferettslig regulert. Og de ruspolitiske debattene i vår tid, altså som har noe som litt svung over seg, da, hvis vi kan si det sånn. Jeg skjønner, hele tiden så kommer det tilbake, ja, hvorfor diskuterer vi ikke mer alkoholpolitikk, og har vi glemt alkoholen og alt sånt der? Jeg mener at man har ikke gjort det. Det har på en måte vært en diskusjon som man har vært liksom noen hundre år, da, ikke sant? Og så på en måte har man liksom funnet fram til en eller annen modell, en eller annen greie som man i det store og det hele er relativt fornøyd med, uten at det betyr at ikke det finnes på en måte ting å diskutere, da. Men spesielt det som er litt temperatur over, da, er jo da skadevirkningen av forbud og kriminalisering av rusmidler. Disse rusmidlene også står oppført på narkotikalisten, ikke sant? Det er regulert av FNs narkotikakonvensjoner. Så det er flere av disse konvensjonene liksom som står litt opp imot hverandre, mener i alle fall jeg. Du kan godt bruke menneskerettighetene for å utfordre en del av de formuleringene som på en måte har vært vedtatt av medlemslandene i FNs narkotikakonvensjoner. I alle fall legalisering og regulering eller avkriminalisering blir diskutert, er det som utfordrer egentlig det etablerte nå, og også type innenfor tiltaksapparatet, uten at jeg skal gå masse inn på det, men også da en liberalisering av medisinsk behandling, at man kan ta i bruk andre typer medikamenter, at man bruker mindre liksom kontrollregimer og sånt på personer som mottar substitusjonsmedisiner av opioider, benzodiazepiner, amfetaminer og så videre, da. I alle fall så var det et flertall på Stortinget for en rusreform i 2017. Det var et parlamentarisk grunnlag i en merknad til statsbudsjettet, bestående av Arbeiderpartiet, Sosialistisk Venstreparti, Venstre og Høyre, og så da med støtte fra MDG og Rødt, for at man skulle flytte samfunnets ansvar for reaksjoner på bruk, befatning med ulovlige rusmidler til eget bruk, fra justis til helse. Det man kalte straff til hjelp. Og det er avkriminalisering på alle mulige måter, fordi at det er ikke sånn at helsetjenesten har muligheten til å påtale noen, sikte, straffe, dømme og så videre. Jeg satt jo i dette utvalget, jeg kan kort, veldig, veldig kort oppsummere hva som den utredningen gikk ut på. Vi skulle da utrede og forberede hvordan man skulle gjøre dette her. Og da hensyn tok vi, for å se om vi mente det var lurt, to politiske standpunkt, et kriminalpolitisk, som dreier seg om at straff er samfunnets sterkeste virkemiddel for å fordømme uønskede handlinger hos borgerne. Det er ment belastende, og det er stigmatiserende, og det har store omkostninger for den som blir straffet, for familie, venner og så videre, i tillegg til at det koster, for å si det forsiktig, veldig mye penger, da. Og det ruspolitiske standpunktet er jo det som på en måte regjeringen har lagt seg på, som jeg ikke nødvendigvis udelt er enig i, og mener at man godt kan utfordre litt, men det er at konsumet av rusmidler i befolkningen medfører skade på befolkningen, sånn at hvis det er veldig mange som bruker veldig mye rusmidler, så medfører det mer skade på befolkningen, og derfor bør man ha en politikk som reduserer bruket. Og så er spørsmålet liksom, ja, er det egentlig, si da, hvis det, man kan si at en endring vil føre til liksom 2-3% økt bruk, det vil koste så mye mer på helsebudsjettene, rettferdiggjør det automatisk for eksempel at du straffer, bøtelegger, fengsler folk. Det går an å diskutere, og det diskuteres jo. I alle fall så tok vi oss så da på forskningen om hva som på en måte, hva kan vi si at på en måte er gjelder, da, fordi at ruspolitikken i Norge har hvilt på et udokumentert premiss om at straff fører til redusert bruk av ulovlige rusmidler i befolkningen. Så vi så på den forskningen som fantes, fant ikke noe forskningsmessig belegg for å hevde at det er en slik sammenheng, og selv da på dette premisset som ruspolitikken har basert seg på, så burde man da, så er det fullt innenfor å anbefale at man da gjør den endringen, og at man avkriminaliserer, at man bruker andre typer folkehelsevirkemidler eller whatever, for å oppnå det samme formålet med ruspolitikken, som da er bestemt av storting, regjering og så videre. Og så foreslår vi en modell for hvordan man gjør det. Og det var egentlig veldig enkelt. Det var at politiet har den avdekkende funksjonen, det er
absolutt ikke lenger sikker på om jeg er enig med meg selv at de bør ha, men i alle fall at de har den avdekkende funksjonen, og så pålegges personer et oppmøte hos en rådgivende enhet for narkotikasaker i kommunen, og der tilbys du egentlig, du får informasjon, og så tilbys du kartlegging med sikte på oppfølging, behandling eller hjelp, som i hovedregel da skal være frivillig. Så dette er bare en av mange veier da, ikke sant, inn i relativt utviklet velferdsstaten vår da. Og så har jo da det som på en måte vi også fant en del når vi så i utredningen, og som har vært en stor del av diskusjonen etterpå, er jo nettopp hvordan er det denne kontrollpolitikken og straffepolitikken har rammet, ikke sant, enkelte grupper i samfunnet. Blant annet så har professor Willy Pedersen forsket litt på dette her, og funnet at foreldre med mindre enn fire, altså ungdom med foreldre som har mindre enn 4 års høyere utdanning, har da 7 ganger høyere risiko for straff en ungdom som har foreldre med mindre enn 4 års høyere utdanning. Så det er et veldig sånn klart klasseperspektiv i hvordan straffen rammer. Og ungdom fra Oslo Øst, altså bydel Alna, der hvor jeg bor, og Søndre Nordstrand straffes 3 ganger så mye som ungdom fra Oslo Vest. Enda i sånne selvrapporteringsundersøkelser, vel å merke, så oppgir da Vestkantungdommen dobbelt så mye cannabisbruk. Så her har det både, mener jeg, at du har en sånn... Det er ikke uten grunn at ungdom fra Oslo Øst med minoritetsbakgrunn opplever at de blir mer kontrollert og mer straffet enn de andre, fordi at tallene viser at det er faktisk sånn også, og dette er da de områdene hvor også du har arbeiderklassens barn, da, hvis vi kan si det sånn, som disiplineres for å sende et viktig signal, sånn at på en måte andre skal bruke mindre rusmidler. Da. Det har også vært gitt dobbelt straff i belastet områder i Oslo i 10 år. Altså politiet har på en måte funnet liksom, dette er de belastede områdene, det er der fattigfolket er, altså, og folk med rusproblemer egentlig, og ungdommer med minoritetsbakgrunn og så videre. Og hvor man da har gitt en, i tillegg til at du får en sånn vanlig bot for bruk og besittelse og overtredelse av legemiddelloven, så får du også da ordensforstyrrelse, da, fordi at det er mer ordensforstyrrelse da, tenkt, ikke sant, i disse belastede områdene. Så det er dobbelt bøtestraff mot primært da, fattige folk i belastede områder i Oslo. Og dette skulle jo forlenges. Det ble signert av politisjefen 19. desember 2019, det husker jeg veldig godt, for det var samme dagen som da dette rusreformutvalget overleverte utredningen til helseministeren, som vi kan si var kanskje litt umusikalsk da, men vi fikk en stopp på det. Det er da politiet lagt i bero, og det sier at de skal evaluere effekten av det og så videre, men det er jo bare sånn man sier, ikke sant, fordi at man rett og slett ikke kan fortsette med det. Det har også vært gitt straff når folk har ringt ambulanse i nødsituasjoner, helt horrible hendelser egentlig, hvor folk har hatt noen nærstående som på en måte har tatt en overdose, og de har ringt politiet og endt opp med å få straff, kanskje til og med om personen er død, ikke sant? Sånne ting som det er sånne ting som gjør til at folk er veldig redd for å ta kontakt i akutte situasjoner med helsevesen, nettopp fordi at de er redde for å få straff. Så der er vi ute og sykler når det kommer til retten til høyest mulig oppnåelig fysisk og psykisk helse. Tenker jeg kommer veldig på spissen akkurat til det spørsmålet. Og så er det også slik at personer som lever litt belastet liv i, jeg vet ikke hva det er som ringer her, jeg er i et hus jeg ikke er vant til å være i, som lever belastet liv i belastet miljøer, veldig sjeldent for dem at de tar kontakt med politiet hvis de har vært utsatt for alvorlig kriminalitet, som for eksempel voldtekt, pengeutpressing, ran, og så videre. Så dette er et kjempeproblem når det kommer til tilliten mellom kanskje de mest marginaliserte gruppene og ordensmakta da. Og så har det jo vært en livlig diskusjon som jeg var så vidt innom, hvor veldig mange aktører har meldt seg på. Politiet har hatt en stor rolle i den debatten, og det har også statsadvokatene og Norsk Narkotikapolitiforening, som jeg skal komme litt inn på da. Men under høringen om rusreformen på Stortinget, så oppstod en uenighet mellom statsadvokat og da nestleder i Norsk Narkotikapolitiforening og riksadvokat Jørn Sigurd Maurud om
tvangsmidler, ikke sant? Hva gjaldt to ting, hensikt og forholdsmessighet. Og disse straffeprosessuelle tvangsmidlene som politiet har argumentert med at vi kan ikke avkriminalisere, for da mister vi adgangen til disse straffeprosessuelle tvangsmidlene. Det kan være litt sånn grafisk på det egentlig, det er håndjern. Det kan være håndjern bak på ryggen. Det er glattcelle. Det er nakenvisitasjoner, altså at du kler folk nakne og ber dem om å bøye seg fram for å inspisere om de har rusmidler i anal, vagina, under pung, penis og så videre. Jeg så nettopp en episode på Nattpatruljen, fordi der man sitter og titter litt på det, fordi politiet har vært veldig god til å dokumentere at denne praksisen har vært systematisk, hvor de da fant en dame som hadde, de trodde kanskje hadde stjert en sykkel eller noe sånt nå, men som var en kjenning av dem, og hun var åpenbart havnet litt på kjøret og sånn, tok henne med inn på stasjonen, inn på glattcella, nå må du kle deg naken, sette deg ned og hoste, og hun ville ikke hoste, hvorpå politibetjenten da begynner å stikke liksom en finger opp i analen på den kvinnen, og det hører på en måte at hun sier at nei, jeg vil ikke ha en finger inni der, ikke sant, og så videre, og dette har vært en systematisk praksis, det tror jeg alle som har hatt erfaring med ulovlige rusmidler, som har jobbet i rusfeltet, er godt kjent med. Men i alle fall så mente da politiet at vi kunne ikke avkriminalisere, for da ville man miste adgang til disse straffeprosessuelle tvangsmidlene, hvorpå Riksadvokaten sier i høringen at de straffeprosessuelle tvangsmidlene har dere aldri hatt adgang til. Fordi at det er faktisk ikke slik at du kan bruke den type invaderende tvangsmidler i mindre alvorlige straffesaker som bruk og besittelse av narkotika. Geir Evanger, som er statsadvokat, han sa han aldri hørt om at det har vært ulovlig, og så var på en måte hele greia i gang. I tillegg så var det også dette med fisketurer, for man mente også at hvis du har tatt noen for bruk, så må du avdekke om det er en bruker eller en selger, og derfor kan det rettferdiggjøre for eksempel at du ransaker mobil og så videre, at du reiser hjem, ransaker huset og så videre, for å se om det kan være mer der, det kan være en selger. Problemet er at da hensikten er egentlig ikke til stede, ikke sant? For du er egentlig ikke sikta, for du er ikke mistenkt for å selge, det kan bare hende at du er der, så da har du en vilkårlig form for det jeg mener i alle fall, kan hende det er riktig, men jeg mener at man har jo en slags grunnlovsfest og rettighet til ikke å få, til å få huset sitt invadert når ikke du er mistenkt for et konkret forhold da. I alle fall så kom det et brev fra Riksadvokaten av 9. april som instruerte da statsadvokatemøtet om å undersøke og tilbakerapportere til Riksadvokaten om omfanget av denne feilpraktiseringen da i oktober 2021. Og så har det kommet en rapport nå, og den har jo da statsadvokaten i Oslo begynt å lekke informasjon fra til politiforum og så videre, for å på en måte beskrive at nå er det veldig mange politifolk som ikke får avdekket viktige ting, fordi at de er redde for å ransake, og de må ringe jurister, altså der, så dette ødelegger politiets mulighet til arbeid. Det vil også komme en ny rapport i 2022, fordi at det skal følges opp hvordan, etter at han har gitt beskjed, en presisering av hva det er politiet har lov til å ikke gjøre, hvordan er det da dette blir fulgt opp. Dette var den ene delen av det som jeg velger å kalle for politiskandalen. Den andre delen er at det har vært gjennom innsynsbegjæringer, fordi at det var, som jeg sa, det var en aktør som har engasjert seg veldig i dette, og det er da Norsk Narkotikapolitiforening, som er jo en privat forening, demokratisk oppbygd med medlemmer fra politi, toll, også videre. Men som da har, det har hele tiden vært, liksom man har sett, de har sendt e-poster fra politiets e-postadresser, de har stilt opp uniform, ikke sant, og så videre når det er representerte organisasjoner, de har da alltid kjempet for en veldig sånn streng narkotikapolitikk. Og så har jo da, dette er jo det som har skjedd, det er jo brukere som har engasjert seg, et miljø særlig på Twitter, som har på en måte fått kallenavnet narkotwitter, men som har da avdekt faktisk at politidirektoratet har jo da overført penger, ureglementert til Norsk Narkotikapolitiforening, som jeg sa, jobber for en streng narkotikapolitikk, gitt ansatte permisjon for å kurse på vegne av foreningen, og disse kursene har da vært solgt til kommuner, og der man blant annet da har undervist om legaliseringsbevegelsen, altså da miljøer som på en måte har et annet politisk synspunkt enn dem. Norsk Narkotikapolitiforening har jo også, som blant annet Fedrelandsvennen andre har skrevet om, sammen med kommuner og politi, fått av altså type pressa for næringslivet, følt at de måtte være med, altså utesteder, til å nekte gjester som uttrykker en ruspolitisk mening om legalisering, da. Altså at de har symboler på klær, for eksempel med legalisert cannabis, andre ting. De skal da ikke ha lov til å være på dette utestedet. Som må sies at det er kommunen,
politiet og denne lobbyorganisasjonen da, som på en måte går inn egentlig og begrenser ytringsfriheten sammen med næringslivet til, til publikum. I 2019 så var det også lensmenn, Norsk Narkotikapolitiforening medlemmer, vel å merke, men fra da politiets e-postadresser og andre, som henvendte seg til skoler for å advare mot Unge Venstre sin valgkamp om legalisering, og som også førte til at i alle fall en skole gikk inn og tok fra dem valgkampmateriellet deres, og dette går da rett inn, ikke sant, i liksom det demokratiske friheten vi har, og hvor statsministeren faktisk måtte gå ut og si det at nei, partier i Norge har faktisk lov til å drive valgkamp og fremme sine politiske synspunkt. Så det er den politiets rolle i det politiske Norge, mener jeg er den andre delen av politiskandalen, og da fordi at politidirektøren kan ikke eller nå lenger avkrefte at man har latt bygge opp en at politiet har latt bygge opp en lobbyorganisasjon da, med mannskap og penger, så er da nå denne saken her under gransking, ikke sant? Og den har på en måte Justisdepartementet satt med et offentlig utvalg som skal granske dette samrøret og basically få rydda opp i det der. I tillegg så kan jeg nevne at det var også en tror jeg, nestleder i en av disse progressive liberale rusorganisasjonene, som også da ble arrestert under marihuana-marsjen, som er jo en politisk markering hvor man demonstrerer for legalisering av cannabis primært, men ble arrestert der under påskudd at vi mener at hun så rusa ut, hun var ikke det, hadde sitt 2 år gamle barn. Operasjonslederen var da lederen i Norsk Narkotikapolitiforening, så disse er i tillegg da politiske meningsmotstandere og på en måte deltar i den offentlige debatten, tar fra henne barnet, sender det barnet på barnevernsvakta, tar med denne kvinnen ned på stasjonen på glattcelle. Hun må levere 2 urinprøver, og vanligvis, jeg vet ikke, men vanligvis når du settes inn i arrest på den måten, så er det også nakenvisitasjoner og så videre, og i avhøret ble hun da også avhørt om hennes syn på narkotikapolitikken i Norge. Jeg mener at dette her er svært alvorlig og er en utfordring både for liksom hvordan vi tenker om demokratiet, hvordan samfunnet vårt skal være, men også da grunnleggende rettigheter for borgerne. Det tredje, liksom siste greia jeg har å si om den min store beef med politiet da, er at politidirektøren skaffet seg også forhåndsinformasjon om utvalgets utredningsarbeid, sånn at 10 dager før utvalget leverte sin innstilling, så hadde hun fått overlevert lisensen fra den person som var i utvalget fra politidirektoratet, hvor også det var oppsummert konklusjonene til utvalget, og hun brukte jo da det for å gå ut og advare mot utvalgets innstilling 3 dager før det ble lagt frem, før da politikerne hadde innsyn i hva det var vi kom til å foreslå. Og når hun da ble spurt av media om dette, så tilslørte hun svarene veldig. Hun svarte ikke ja på at hun hadde informasjon om hva det var som lå i utvalgets innstilling, og det hadde hun. Så det var mine 2 cents om politiskandalen. Rusreformen ble da også nedstemt i Stortinget. Den nye regjeringen har vedtatt at de har i sin plattform at de skal utrede en sånn type skille i legemiddelloven, at personer som er tungt rusavhengige skal kunne slippe straff. Argumentene her kommer jo i utgangspunktet fra Tor Aksel Busch, som er jo æresmedlem i Norsk Narkotikapolitiforening, har stått øverst ansvarlig for den systematiske uhjemla tvangsbruken mot brukerne. Men da har da ment at det måten man skal gjøre det på er gjennom sånne personundersøkelser, vil si et ledd i etterforskning, at politiet skal kunne avdekke om personen er tungt rusavhengig og på den måten skal kunne slippe straff. Jeg har ikke vært med på før at politiet skal diagnostisere rusavhengighet. Jeg har svært liten tillit til at det vil foregå på en måte som gjør at folk blir behandlet likt, så jeg tror det utfordrer likhetsprinsippet, også klarhetsprinsippet i loven, for det er ikke noe gitt hvordan dette kommer til å falle ut. Det andre forslaget om hvordan man kan gjøre det, som kom fra Jonas Gahr Støre, har jo vært at de som er tungt rusavhengige kan få en attest hos legen sin på at det er tungt rusavhengig, og så kan de vise den til politiet, og så kan de slippe straff. Så hvis du noen gang hadde en god definisjon på stigma, så må det jo være det å gå bærende rundt med dette beviset på at du ikke er straffverdig. Og dessuten er det et annet problem du reiser, og det er nettopp at du, for det første blir helt vilkårlig det også, så
folk blir ikke behandlet likt, og det ikke klart og sånt der, men også at du flytter domstolene inn i legekontoret, for det faktisk da legen som på en måte blir gitt kompetansen til å vurdere om pasientene sine skal få straff eller ikke. Det for det første ikke fastleger, er ikke spesialisert nok til det i rusavhengighet, og for det andre så på en måte tror jeg det vil ødelegge pasient-legerelasjonen, som allerede er presset nok som den er. Så det mener jeg at det kommer vi til å jobbe i hvert fall for, at det der blir stemt ned. Fordi at vi mener at det er mye bedre at du bare har en generell kriminalisering enn at du begynner å forsøke å gjøre tilpasninger hvor da rusavhengige skal utdefineres som personer som ikke er tilregnelige og derfor ikke kan straffes, og så finner du alle mulige sånne virkemidler for å få til det som bare vil føre til masse rot. Regjeringen har også sagt, fordi jeg var ute og kritiserte dem ganske raskt for den plattformen, og sa jo også at de har ikke tatt inn over seg denne situasjonen med politiet. Det er mer en alvorlig situasjon. Jeg ser at folk bare driver og tiptoe rundt det, liksom. Dette her mener jeg er kjempealvorlig. Men jeg kunne lest litt nøyere, for blant de 170 000 kulepunktene de hadde om politiet, så var det et bittelite punkt som sier at man forutsetter at politiet løser liksom, oppgaver og avdekker kriminalitet på en effektiv måte, og at man på en måte selvfølgelig også er forholdsmessig, som ble jo litt latterliggjort av Nine Kjærulf på sosiale medier i alle fall, at det er veldig fint at regjeringen legger grunnleggende menneskerettigheter til grunn for politikken sin. Og nå går jeg inn for landing, Bengt, men det jeg vil si, det er at ja, ruspolitikken, jeg mener at den ikke er godt forankret i rettighetene, den er hele tiden utfordret av menneskerettighetene. Jeg mener at det er heller ikke bare opp til politikerne hvilke endringer som skjer. Jeg mener at mye av politikkendringene skjer utenfor partipolitikken, uavhengig av hvem som sitter i regjering, gjennom aktivisme og allianser bestående av altså mellom brukerorganisasjoner, interesseorganisasjoner, fagmiljøer, politikere, andre engasjerte individer, som bruker da media, sosiale medier og så videre. Og jeg mener akkurat dette med narkotwitter vil jeg bare anbefale folk å sjekke ut, hashtag narkotwitter på Twitter, og så vil dere se at på en måte det er mange anonyme folk, fordi at de står ikke frem med navn, rett og slett fordi at de er kriminalisert for atferden sin, men som gjør en veldig god jobb egentlig med å avdekke nettopp de forholdene som jeg har på en måte presisert her da. Den systematiske uhjemla maktbruken mot rusbrukere. Det har vært en ekstra straff mot fattige folk, ungdom fra bydel med høy minoritetsandel, og det har vært en politisk undergraving av en demokratisk valgt regjering og krenking av ytringsfriheten, blant annet ved hjelp av politiet. Så vil jeg bare avslutte det innlegget der egentlig med et sånt spørsmål som jeg synes kan være nyttig, i alle fall for meg, og kanskje for alle dere også. Spørsmålet er, hvordan kunne det skje? Sånn, hvordan kunne det skje, gitt at på en måte Kenneth Arctander har rett i det han sier her, hvordan kunne det skje? Og en annen ting som har gjort meg veldig sånn engstelig er jo, finnes det andre områder som vi ikke ser? For at dette her er det ingen som har sett. Det er brukerorganisasjonene, brukerne selv, de som har opplevd den behandlingen, forsvarere, dommere, påtalejurister, politikere. Dette er på en måte dukket opp fordi at man har sett en gradvis avstigmatisering, og da har denne normaliserte diskrimineringen blitt synlig da. Så det var egentlig mine 2 cents da, Bengt. Tusen takk skal du ha, Kenneth. Jeg vil si det var en veldig opplysende og kunnskapsrik utlegning du hadde av det feltet du representerer. Jeg kjenner det jo på ingen som helst måte på samme vis som du, og jeg umiddelbart så må jeg bare si at rusfeltet må jo være det feltet hvor liksom testen på hvorvidt menneskerettighetene har betydning, altså virkelig konkret, så er det jo så åpenbart at det er mange, mange, mange års fornedring, rett og slett, som du dokumenterer, som er det, ja, det er veldig, veldig flott. Og også hvordan det blir dokumentert, det tenker jeg også er et veldig viktig aspekt i det du sier, at dette er det dere som har egen erfaring i dette her som faktisk har gjort, og det er også utrolig viktig, også i et politisk perspektiv, tenker jeg. Så tusen takk, Kenneth.
Da skal jeg runde av, tror jeg, og takke rett og slett alle innlederne som har gitt oss et utrolig bredt bilde av problemstillingen som vi har forsøkt å belyse i dette webinaret. I tillegg til det så vil jeg oppfordre alle de som nå er 74 deltakere til å sende inn bidrag i form av abstrakter til oss. Den 1. november går fristen ut, sånn at dette er en åpen invitasjon til å sende inn abstrakter og se i forhold til hvordan man da kan tenke seg å gjøre presentasjoner på denne konferansen som skal være i altså 16. til 17. februar, og spre gjerne det glade budskap. Så da igjen, tusen takk til alle bidragsytere. Tusen takk til Andrea og Torbjørn, som har ledet dette på en aldeles utmerket måte fra Erfaringssentrum. Så ønsker vi alle en riktig god helg, og vi har mye arbeid foran oss. Tusen takk.